Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som leverer noe av det råeste treningstøyet du finner på det norske markedet. Med sine kule design og gode kvalitet, er det veldig vanskelig å ikke like Shock Factor sine kolleksjoner. Om du digger oversized og pump covers, da er det old school eller graphic kolleksjoner noe for deg, med mange lekkere design å velge mellom. For deg som liker slim fit, så er performance kolleksjonen et selvsagt valg, og utover dette er det noe for enhver smak. Alle finner noe de liker. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk å bruke koden GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Ta bort litt flytter her, sånn. Marit, yes. Jeg hadde nettopp intervju med Anette, og hun sa at siste kiloen hennes nå som har forsvinnet siden Tønsberg, den dro også med seg noen hjerneceller. Ja, jeg kan føle med henne. Det er litt det samme med deg? Ja, jeg føler egentlig at jeg bare eksisterer litt om dagen. Bare vri deg litt mot kamera, så ser folk. Sånn, ja. Du bare eksisterer, ja? Ja, jeg føler egentlig at jeg bare eksisterer litt om dagen, og bare gjør det jeg må gjøre, og bare ser bare frem til måltid jeg skal spise, og så prøver å liksom... Jeg prøver å være flink til å hvile litt, men tida går så sakte når den bare skal ligge og hvile, skjønner du? Ja, jeg vet akkurat hva du mener. Ja. Man har heller ikke noen ro i kroppen til å bare ligge, ikke sant? Nei. Man legger seg, ok, jeg må gjøre noen ting, og så... Men i dag, men vi kom i går kveld hit til Stavanger, og jeg var veldig, veldig glad for at vi kom i går kveld, sånn at i dag har jeg faktisk vært veldig flink til å bare ta det helt med ro, ja. Hvile masse, sett på film, og bare ikke stressa, for det er jo, stress er jo min verste fiende. Ja. Så i dag har jeg faktisk vært veldig flink til å hvile, og det er det kroppen min trenger nå. Bare hvile, liksom. Jeg må spørre, hvor mye energi har du til dag nå? Veldig. Ikke så mye. Nei, det er liksom... Nei, stakkars. Jeg får litt vondt av han faktisk innimellom. Han må tåle både masse humørsvingninger og lite energi. Og det er jo noen dager jeg bare synes det er drittrått å prate. Så jeg bare... Jeg vet akkurat hvordan var det. Han sa forresten i sted... hva var det han sa egentlig? Det er mye grining om det, han sa. Han får alt. Ja, men sånn blir det. Ja, herregud. Ja, nei, det er litt sånn, når jeg har en tung dag, så er det så lett å bare ringe til han, eller gå, bare få det ut. Og det er sånn, jeg har følelser litt utenpå kroppen, så jeg er jo en åpen bok, så han skjønner jo når jeg har en dårlig dag. Ja, og jeg regner meg det 10 ganger verre nå på... Ja, du gæren. Ja. Så, nei, han har vært tålmodig med meg, så det skal han ha. Vi hadde et intervju her i sommer i 12. juli, 13. juli, kan det stemme? Ja, 12. og 13. juli. Mm. Og nå når jeg så deg i Tønsberg, jeg sa det vel til deg også, at det har skjedd litt siden jeg så deg sist. Mm. For da hadde du vel gått ned 10 kilo, og du kanskje har gått ned enda mer nå. Ja, jeg tror kanskje mer 12-13 egentlig. Ja. Ja, altså det har skjedd mye siden 13. juli. Trodde du selv at du hadde så mye vunnet? Nei. Nei. Ikke det hele, altså jeg er sjokkert over at jeg faktisk har gått ned så masse. Altså, det er jo over 25 kilo. Så jeg ble litt sånn... Det hadde jeg ikke trodd i det hele tatt, at jeg skulle havne på den vekta jeg er i dag. Ja. Men det er litt det som... For vi snakker jo også om det i Tønsberg, mener jeg. Mm. Det, for du har jo konkurrert i bikini tidligere, men da var du ikke helt i form, da. Nei. Det visste du for så vidt, men... Mm. Men sen å vite da... hvor langt man faktisk kan dra den, eller hvor mye det faktisk sitter før du faktisk er i ordentlig god form. For
I Tønsberg så vil jeg si du var i ordentlig god form, eller det som jeg betegner som god form. Og nå sikkert da enda bedre form. Og det er, man vet ikke hvor mye det er før man har vært der. Og det er jo nettopp det du sier nå. Du trodde ikke i din vildeste fantasi at det faktisk var så mye. Nei, ikke det hele tatt. Og på en måte er jeg glad for at ikke visste hvor jeg skulle liksom begi meg ut på. Fordi at... jeg har pushet kroppen altså mye hardere enn det jeg hadde forestilt meg. Ja. Så ja, det å på en måte komme i den formen jeg er i nå, og i Tønsberg, det var sånn, jeg hadde ikke sett for meg at det var det som skulle til for å komme i den formen. Mm. Og jeg har jo vært på diett siden januar, og det er... Så lenge, ja. Jeg startet 1. januar, jeg. Så det er jo nesten 10 måneder med prep. Men alle måneder har ikke vært så harde som de siste to, kanskje? Nei, det begynte faktisk i midten av juli, så begynte det å bli tungt. Da, i juli hadde jeg en sånn der breakdown. mye grining. Da, i juli var det mye grining. Men for da var jeg sånn, fy fader, nå har jeg vært på diet så lenge. Og jeg har fortsatt så lenge igjen. Så det var sånn, i juli, ja. Unnskyld, jeg ler. I juli så var det sånn, da var det litt tøft, synes jeg. Og da var det sånn, da hadde jeg mye negative tanker og bare sånn, fy faen, hvorfor gidder jeg gjøre det for meg selv? Og skal jeg bare gi opp? Og hadde... Ja, det var en stor del av meg som bare tenkte sånn, uff, hvorfor gidder dette her? Det er så lenge igjen, og jeg har vært på diet så lenge, og bare... Åh. Men jeg ga jo ikke opp, og jeg fortsatte, og så gikk det bare etter august, egentlig, eller sånn midten av august. Det var ganske tøft sånn juli-august måned, og så ble det bedre, for det begynte å nærme seg, og så fikk jeg mer motivasjon og bare sånn, yes, dette her kan gå. Mm. Og når du står midt i det, og du vet hvor langt du har igjen, men samtidig så er det ikke så lenge igjen, og du bare føler at du har så mye, formen din er ikke bra, liksom. Og hvordan i alle dager skal jeg på en måte komme i en bra form når jeg ser sånn ut nå? Det var sånn jeg tenkte i juli. Mm. Og så bare pushet, og så kommer jeg til september, og så kommer jeg til oktober, og så er jeg i den formen jeg er i nå, da, så jeg er jo glad for at jeg ikke ga opp. Ja. Det som jeg har merket med meg selv, det du nevner nå, det er på en måte... Når man er i det mellomskiktet, man på en måte begynner litt å komme i form, men allikevel så er det lenge igjen på en måte. Ja. Det er den verste tiden, det er sånn hat-tid egentlig. Men sen når man på en måte har bygget den, og det, man faktisk ja, nesten fra dag til dag ser forskjeller i fysikken da, på dieten, da begynner det å bli gøy. Ja, det er tungt og slitsomt, men... Allikevel så er det motiverende å liksom stå opp på morgenen og bare man ser en ny blodåre eller noen nye muskelfiber eller et eller annet som du ikke har sett tidligere på en måte. Da begynner det å bli sånn bare, yes. Ja, da er det gøy. Da er det gøy. Da gjør du på en måte, da tenker du ikke så veldig mye på at det er tungt og tøft og hardt. Ja. Og da er det bare sånn, dette her er jo helt sykt, liksom. Kroppen din forandrer seg fra dag til dag, og du ser forskjell fra dag til dag. Mm. Da er det jo bare gøy. Mm. Mm. Debuten i Body Fitness, var det bedre enn, eller det vet jeg vel egentlig allerede svaret på, bedre enn debuten i bikini? Ja, definitivt. Ja, herregud. Følte du dette med var klassen din? Mm. Absolutt. Ja. Ja, jeg ble jo, ja, for det første så kom jeg jo ikke ordentlig i form i bikini, og så føler jeg veldig at body er mer min klasse. Så jeg koste meg veldig på scenen, og følte at jeg var liksom i mitt rette element der, da. Ja, det så ut som du koste deg i hvert fall, og det gikk jo veldig bra også, kan man vel si, til å ha debuten, en tredjeplass i åpne. Eller i seniorklassen, var det ikke? Seniorklassen, ja. Ja. Mm.
Og du var vel, var det bare en poeng som skilte deg og Line? To poeng skilte deg og Line. Så det var jo ganske tett mellom oss, skjønte jeg da. Ja, uten tvil. Er du på en måte fornøyd med egen prestasjon, eller noe du har sett i ettertid som du kanskje ønsker at du gjorde annerledes sånn i forhold til noen posering, eller følte du alt gikk egentlig så bra som du kunne gjort det der og da? Jeg fikk jo tilbakemelding fra dommeren om at frontposen min ikke var helt perfekt. Ok. Ja. Så på når jeg var på, altså i Tønsberg, så gjorde jeg alt jeg kunne, og satt ikke igjen med noen sånne tanker. Nei, nei, nei. Men så får han tilbakemelding fra dommeren, og så tar han imot deg, og så jobber han med deg. Og en av de tilbakemeldingene var at jeg må endre på frontposen min. Oh. Ja, for jeg gjorde meg selv litt liten i den frontposen. Okay. Så den har vi øvd veldig på da, å få liksom... Åpne opp mer liksom? Ja, ja, for at jeg åpnet opp meg, for at jeg gjorde meg selv litt liten, sånn at den var ikke helt perfekt. Men det var typ det eneste tilbakemeldingen jeg fikk da. Ja, og det er jo en ting han kan gjøre noe med. Ikke sant? Det er enkelt å gjøre noe med egentlig, eller ja? Ja. Så jeg satt ikke igjen med noen sånn følelse av at jeg burde gjort det, og jeg burde gjort det annerledes, for at jeg gjorde det jeg kunne. Mm. Og så har jeg nå brukt 3 uker på å forbedre det jeg kunne gjort bedre, som jeg har fått tilbakemelding fra dommeren. Mm. Og sånn prep-messig, har dere på en måte kjørt på hardt for å prøve å bli enda mer i form, eller bare holde den formen som du hadde i Tønsberg på en måte? På begge deler egentlig. Holde formen, men samtidig bli fyldigere. Ja. Ja, så jeg har spist mer mat de siste 3 ukene enn det jeg gjorde de siste, eller 3-4 ukene før Tønsberg. Ja. Så jeg har etet mer mat de siste 3 ukene for å fylle meg opp. Og det har fungert bra det. Det var riktig å gjøre. Ja, det var det som jeg skulle si, for du var i såpass god form, for det som ofte skjer når du er i så god form som du var, og du begynner å spise mer, så blir du faktisk bare i enda bedre form. Ja. Dels for at du på en måte får fylt ut mer, så du bare det å bli mer fylt gjør at du ser ut i bedre form, men også det at du eller kroppen på en måte tillater seg selv å miste litt mer fett da, for den slipper å gå i sultemodus mer da. Mm, ja, for at jeg har jo ikke, jeg veier det samme, mens jeg fyller ut. Ikke sant? Som jeg gjorde i Tønsberg. Det skal bli veldig spennende altså. Ja, jeg gleder meg veldig til å gjennomføre det i Mørkå. Ja. Og sånn er det nå for på en måte i Tønsberg så hadde du liksom ikke noen, hva skal jeg si, du hadde ikke noen tidligere resultater til i bodyfitness å vise til da, så på en måte du hadde ikke noe press på deg. Men nå også, du debuterte med en tredjeplass, noe som jeg vil si er kjempebra, og den pakken du leverte var kjempebra. Gjør det at du nå føler at du har noe press på deg, at du, jeg må i hvert fall ha en tredjeplass, eller er egentlig tankene det samme som det var til Tønsberg, bare prøve å levere så bra du kan? Nei, jeg velger å ikke legge noe press på meg selv i forhold til plassering. Mm. Det er utenfor min kontroll, og det er opp til dommerne hvor de velger å plassere meg. Mm. Så det kan ikke jeg gjøre noe med i det hele tatt. Så jeg er veldig sånn innstillt på at jeg skal bare gjøre det jeg kan, og så får det bli som det blir på en måte. For det gjør meg vondt verre og liksom skal ha for mye press på meg selv da. Så jeg kjørte den strategien i Tønsberg, og så fikk jeg tredjeplass og var drithappy med det. Mm. Og det, den samme strategien har jeg nå, i Mørkå. Ja. Ikke noe forventninger til plassering. Alt som jeg ikke kan kontrollere, det bruker jeg ikke energi på. Nei. I det hele tatt. Og det tror jeg er veldig lurt. Ja, det tror jeg med. Er du sånn som på en måte sjekker Instagram og alle konkurrentene dine hver dag og ser om de har lagt ut noen bilder eller noe? Eller holder du deg helt unna? Jeg følger jo noen av deg som skal stille mot meg.
Og Anette jo, vi jo i samme team. Så, ja, det ja, ikke sant. Og vi jo veninner, så vi har jo følt hverandre, liksom. Men vi heier jo på hverandre, og jeg ønsker jo henne absolutt alt det beste. Hun jo helt rå, liksom. Jeg blir jo glad, altså jeg synes jo det veldig gøy å skulle stille mot jenter som ordentlig gode, og som har gjort dette før, og det jo bare morsomt. Vi jo 10 jenter i Mørgo, tror jeg. Såpass, ja. Det gøy. Ja, det bare... Det gøy. Mm-hmm. Så, nei, jeg litt sånn der... Jeg ser jo opp til deg som jeg bærer enn meg, og liksom, jeg lar meg ikke selv på en måte knekke av at folk ser bedre ut med, eller begynner å overtenke det. Mm. Og så stalker jeg ikke folk på Instagram og bare... Nei, det ser jeg egentlig ikke poenget med. Jeg har nok gjort det litt innimellom, men sånn nå den siste tida så har jeg bare sånn... Det helt menneskelig, ja, det helt menneskelig. Altså, før Tønsberg og frem til nå så har jeg har liksom ikke søkt og ikke... Jeg har slått av alle varslinger på ja. Typ alle appene. Ja. Så du har litt bevisst unngått å... Ja, ja. Ja. For det med er en ting som er utenfor min kontroll, ja, ikke sant? Nettopp, ja. Nettopp, nettopp. Og Instagram er jo ikke ofte det som er realiteten heller. Nei. Og det gjelder jo sikkert med meg, folk kan jo tenke... Alle kan se bra ut på Instagram. Ja, ikke sant? Han legger jo ut det beste. Ja. Og så er han jo ikke, han er jo ikke helt lik som på Instagram. Ikke sant. Ja. Og jeg regner med du som alle andre som er i god form at noen dager så føler du selv at du ser kjempebra ut, og andre dager så føler du at du ja. har lyst til å bare gi opp hele greia. Ja, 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 herregud, definitivt. Og da gråter man litt og klager litt i dag også. Ja, sånn er det. Ja. Ja. Mm. Jag måste säga, den dialekten din är bara härlig. Syns du det? Jag digger den Valdres dialekten. Ja, det är det du är känd fyste som säger det. Jag prövar att hålla på den själv om jag har flyttat till Tønsberg och... Ja, det är det. Jag säger, du gör en god jobb. Ja. Ja. Vi gör av bestemor och bestemor stolt. Ikke sant. Vad... Har du gjort deg noen tanker om, la oss si nå at du gjør det bra i morgen, og så får du tilbud om å bli med til VM. Mm. Hva tenker du da? Da tenker jeg nei. Ganske med sikkerhet, egentlig. Er det også om du tenker da at du lar det gå noen dager og faktisk får tenkt deg med kanskje litt mer mat i magen? Og... Ja, altså... Huet mitt er veldig innstillt på at i Mørgo så er jeg ferdig. Og jeg har pushet kroppen min. Ja, du har, ja, ikke sant? Du har vært 10 måneder. Nei, du har... Ja. Jo, 10 måneder på diet. Det er lenger enn et år, altså. Ja, så det jeg føler nå er at på en måte kroppen min skriker litt etter å få i seg mat og få litt normal... at systemet skal bli litt mer normalt igjen. Så jeg kjenner sånn... Fysisk og psykisk så kjenner jeg nok at jeg føler meg litt ferdig i Mørgo, og at jeg bare skal være stolt over at jeg har gjennomført 2 konkurranser. Vi drev jo og pratet litt sånn i starten av preppen om vi skulle kjøre flere konkurranser, og da var jeg sånn, ja, vi skal kjøre alt, liksom, alt, masse konkurranser, og når den første er i form, og det er jo det jeg burde gjøre. Men så kommer han til stykket, og så er han ved målstreken, og så er det sånn at du er så klar for å bare få livet litt tilbake, da. Ja. Og det er litt det jeg kjenner på nå, at jeg er veldig fornøyd med å ha gjennomført Tønsberg og NM. Ja. Og så tror jeg kroppen min trenger å bare... Ja, ja, den ser jeg, og den er jeg veldig enig i, for det er... Det er jo som sagt, som du også sa, det er ikke bare psykisk, eller fysiske, men det er også det psykiske. Mm. Og det er mentalt krevende å gå så lenge på en prep, altså. Mm. Fy faen, jeg har aldri selv vært på så lenge, men jeg kan bare forestille meg. Men jeg tenker, det er sånn, jeg og Silje, vi har liksom pratet om, ja, om det var lurt å starte tidlig, eller om det var nødvendig, og... Vi har jo kommet frem til at ja, det var egentlig nødvendig. Mm. Hvis det ikke hadde startet så tidlig, så hadde slutten av denne preppen her vært helt jævlig. Ja,
hadde vært helt jævlig. Da hadde jeg vært på, da hadde jeg spist så lite mat, og jeg hadde gått så mye cardio og skritt, og bare for å pushe meg ned. Jeg har, selv om jeg har hatt noen tunge dager og grenet litt og slik, så har jeg hatt det ganske greit, altså. Mm. Jeg har hatt flere gode dager enn dårlige dager, og de siste tre ukene nå har jeg jo som sagt spist mer, og det er jo en luksus at du kan spise mer fordi at du ikke skal bli mindre. Ikke sant. Men blir du, har du vært enda mer sulten nå når du har spist mer? Ja, jeg føler det. Yes! Det samme merker jeg. Ja. Fordi egentligen oavsett hur mycket du spiser så blir du bara mer och mer mer ja, sulten. Det bara triggar ändå mer liksom. Ja, alltså jag har ju jag känner nog att jag har kämpat lite så tre veckorna för att jag har varit väldigt sulten och väldigt ja, jag tänker ju bara på mat hela tiden liksom och det blir lite matfokuserat. Ja, väldigt, men ja, det kunde vara värre. Men det er det jeg prøver å si til meg selv, at det kunne vært verre, og det er folk som har det verre enn det. Det er folk som går cardio og masse, masse skritt, og et under 1000 kalorier, og du har jo ikke noe cardio, og et jo greit med mat egentlig. Mm. Så det er litt sånn, man må sette det litt i perspektiv. Ja, det kan alltid bli verre. Det kan det helt klart. Ja. Ble det noe digg å spise etter Sandefjord, eller etter Tønsberg? Ja, da spiste jeg spiste masse mat, men ikke noe sånn junk food og ikke noe godteri eller sjokolade eller oh, ja, okay. Kun ren mat da, på en måte. Men ubegrenset, eller? Men ubegrenset, ja. Men, og jeg hadde jo preppet masse kylling og ris, og jeg hadde preppet havregrøt som jeg savnet så masse, og preppet masse. Jeg åt jo nesten ingenting. Magesekken min er jo sikkert så liten, for jeg ble jo mett. Jeg ble jo veldig fort mett, så jeg åt. Og du ble seriøst mett? Mhm. Jeg hadde dritvondt i magen, og bare var sånn, og da hadde jeg ikke etet så mye. Så du var nesten litt skuffet over egen innsats. Ja, jeg ble sånn, nå har jeg sjansen til å ete alt jeg vil, liksom. Og så klarer jeg ikke, Så dem var jo en overraskelse for meg. Jeg åt jo, måtte jo liksom hive masse mat som jeg hadde preppet ferdig. Ja, så jeg er litt spent på hvordan det kommer til å reagere i Mørko da. For da, jeg tror det er lett å si nå at jeg skal prøve å holde litt igjen. Lykke til! Ja, jeg vet, jeg kjenner meg selv såpass godt at jeg vet det ikke kommer til å skje. Men det er liksom sånn, eta bare på trass fordi du kan. Du må jo ikke gjøre det. Men det skal bli veldig deilig å i Mørko dra ut og spise og bare liksom kjenne. Bare at du har muligheten til å faktisk gjøre det, for det er også en sånn ting som jeg opplever, jeg vet mange opplever det samme, det er at man går de siste ukene, og så man gleder seg til alt man skal få lov å spise, liksom på mandag kan jeg spise brødskiver, på tirsdag kan jeg spise det, og spise det og det og det. Ja. Og det slutter på tirsdag, så er du tilbake og spiser den vanlige matboksen uansett. Ja. Men med mat da selvfølgelig, ja, men det er liksom, det er et par dager som det er skikkelig gøy og digg å spise de tingene man har ja, tenkt og krevet på, men mm. Så er det ikke det store allikevel. Nei, for det er jo, vi som veldig mange andre, er jo krevet jo mest vanlig ordentlig mat. Ja. Brødskive ja. Og bare sånn. Om det er kylling og ris da, men bare sånn at du blir mett. Yes, det er nettopp det. Ja. Det er nettopp det. Ja. Det er sånn, jeg bare craver å føle meg mett, liksom. Jeg føler jo at jeg ikke har vært sånn ordentlig mett på 10 måneder. Ja, du har jo egentlig ikke det, da. Nei. Så nei, jeg ser veldig frem til det. Og det er derfor jeg bare tror at kroppen og hodet mitt er bare sånn veldig innstillt på at i morgen er jeg ferdig. Ja, jeg har full forståelse for det. Full forståelse. Mm. Har dere, jeg tenkte på det, har dere, du og Silje, satt opp noen plan nå etterpå, kommer dere på en måte hjelper hodet med å sette opp en sånn spiseplan for å på en måte komme tilbake til normalen? Ja. Hun kommer til å legge en, vi har allerede begynt å planlegge litt. Yeah. Og hun er ganske enige om hvordan vi skal gjøre det etter konkurranse og fremover, så hun legger en plan for meg, ja. Både med maten og treningen.
så kommer det sikkert til å ta litt tid før en er tilbake til normalen. Å ja. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg kan regne med, men sist så tok det veldig lang tid, men da gikk jeg jo helt... Det kan ta alt mellom... Nå er dere jenter litt annerledes med hormoner og sånne ting enn hvor vi gutter er, men 3-4 måneder, ikke noe vanlig, altså. Dels med tanke på bli av med cravings og det matfokuset, det tar tid, altså. Mm. Men det er også mye å gjøre med fettprosenten på en måte, at kroppen må liksom tilbake til det som den anser er normalt før sånne ting blir stabilisert, da. Mm. Ja, så det med, du vet, det er jo en prosess den tiden etterpå meg. Det er det. Så vi har allerede begynt å forberede meg litt på, og altså, folk er forskjellige, men for meg så fungerer det ikke å skal drive med sånn reverse diet-opplegg. Det er bare tull, så vi kommer til å altså, spise masse mat, helst ren mat, da. Og du blir jo forhåpentligvis mett hvis du et... Når du et bare ren mat til alle måltid, det... Du kommer nok bli overrasket hvor mye du faktisk kan spise. For det er nettopp det som vel er bevist, jeg vet ikke om det finnes noen spesifikk forskning på det, men just det å komme tilbake til normalvekten så fort som mulig er det som er det absolutt beste. For å la kroppen stabilisere, eller bli normal så fort det bare går. Mm. Det er liksom det å gå på reverse diet og holde igjen på kalorierna, det er dømt å mislykkes. Ja, sant. Og du utsetter bare den recovery-prosessen på en måte. Mm. Nei, jeg kjenner jo at jeg gleder meg veldig til å få på meg noen ekstra kilo igjen og... Ikke sant? Og ja, få ikke minst trening. Jeg klarer jo ikke å trene slik som jeg gjorde i det hele tatt. Nei, sant? Og bare det var liksom, har alltid vært en så stor glede da, i mitt liv, at jeg kan trene hardt, og det er jo det jeg synes er moro. Ikke sant? Og det har jeg ikke gjort på så lenge, for at jeg ikke har hatt sjans. Så det å komme tilbake til deg, treningsrutinen mine, og kjenne at styrken kommer tilbake, altså det, for meg er det sånn, det betyr mer enn å ha lav fettprosent, liksom. Ja, ja. Og det, nei, så jeg ser veldig frem til den off-season som jeg skal gå inn i nå snart, da. Ja, ja. Det høres veldig bra ut, og det er en sånn ting som er en veldig bra egenskap å ha når du på en måte vil gjøre det bra i sporten og vil bli bedre, for det er jo off-season-perioden du faktisk blir bedre til neste gang, ikke sant? Det er jo det. Og jo fortere da du kommer tilbake til normalen og kan prestere på trening og på en måte legge på deg muskler, og det er da du får progresjon. Ja, det er akkurat det. Nei, så jeg gleder meg veldig til på en måte neste fase nå. Det gjør jeg. Veldig klar for det. For det er ikke siste gangen vi ser deg på scenen i Body Fitness nå. Altså, jeg skal aldri si aldri. Jeg har ikke noe konkret... Vi har ikke lagt noen sånn konkret plan i forhold til når jeg eventuelt skal stille igjen. Men... Det har gitt mer smak, om man sier sånn. Ja, det har det. Og så er det veldig lett å si når den er på slutten av preppen og bare sånn, nå... Jeg vet ikke om jeg har lyst til å gjøre det her igjen, og bare sånne ting. Men så vet jeg at mest sannsynlig så kommer jeg sikkert til å savne det og vil prøve igjen, da. Ja. Så, og neste gang eventuelt da har du garantert glemt av hvor tungt det faktisk var, for du kommer bare å huske det som var liksom, nei, det var ikke så ille. Og så sier det jo, det som jeg har skjønt da, det sier jo da at det er jo vanskeligst å på en måte bli rippet første gangen. Og så er det ikke kanskje, det er jo vanskelig andre og tredje og fjerde gangen med, men jeg har jo aldri vært så rippet før. Nei, det er vel... Jeg vet ikke om det egentlig er vanskeligere, men i og med at du aldri gjort det før, så du vet liksom ikke hva du kan forvente, eller kanskje... Det var ikke at det Anette også sa, at når hun gjorde det andre ganger, så gikk det mye enklere, men da visste hun mer hva hun kunne forvente. Ja. Hun visste liksom, ok, nå har vi kommet så langt, da er det så mye igjen. Mm. Man vet mer hva man går til på en måte, da. Ja, det er det jeg må prate med Anette om, at hun har vært gjennom dette her før. Nettopp. Og vært skikkelig shredda, liksom, så hun visste hvor hun gikk det. Mm. Jeg har aldri vært så shredda før, så jeg har jo alt er nytt for meg, på en måte. Yes, nettopp.
Jag tänkte på det, fick du någon tillbakemelding som i förhåll till fysiken vad du eventuellt Jon Klasbjörn? Nej. Jag ska bara ta den käft. Vad fan sker det? Jag sitter ofta i ett intervju, jag ringer dig om 10 minuter. Hallå. Så, Klasbjörn. Vad var det jag skulle spöra? Vi pratade om att ha... Jo. Tillbakemeldingar. Du sa att de var helt förnöjda med frontposten, att du kunde gjort den lite annorledes, domarna. Men var det något sånt i förhållande till fysiken som du kan jobba med som vidare? Mm. Man packar på med mer muskler i överkroppen. Mer muskler, ja. Mm. Och det var ju inte en överraskelse. Nej. Och då var det speciellt på överkroppen. Ja. Mm. Ja men då har du på något sätt något konkret också, något som du kan sätta igång och jobba med direkt också, ikke sant? Ja. Och det är lite jag också då tänker som du gläder dig till att komma igång och jobba med. Ja, jag syns det är bara super nice att få såna tillbakemeldingar och jag blir alltså det är ju bara jättebra att man får konkreta tillbakemeldingar på att detta må du jobba med. Detta kan du jobba med fram till nästa konkurrens. Detta må du jobba med fram för framtiden liksom. Mm. Så ja, det var inte någon sån surprise för mig att jag må bli större liksom. Nei, nei. Men det är ju kjekt att få sån tillbakemelding och så vet man kan ska jobba med. Inte sant? Inte sant? Och det är ju något som faktiskt går att jobba med som liksom bara blir en det är en utmaning på något sätt. Ja. Så det är väldigt gøy egentligen. Ja. Mm. Vad var det med jag tänkte på? Jo, sån i förhåll till som du sa i begynnelsen av intervju att totalt sett nu så har du gått ner cirka 25 kilo, nästan 25. Ja, lite mer faktiskt. Ja. Vad tänker du då när du har gått ner så mycket för det? Det är ganska mycket alltså. Mhm. Tänker du att du ska kanske hålla en lite bättre form off season eller? Ja, fuck it. Nei, jeg har ikke lyst til å tenke fuck it, for at det er ikke så altså det er ikke så veldig morsomt å skal gå ned så masse kilo. Jeg håper jo, altså jeg kan ikke skjønne at jeg har gått ned over 25 kilo i bare fett. Men det er masse, ja, ikke sant. Men jeg har hvis jeg vil ha en litt kortere prep neste gang. Det var det jeg tenkte på. Ja, så sier det jo seg selv at da skal ikke jeg opp 25 kilo, liksom. Nei. Så jeg skal prøve å ikke gå opp så masse. Er du en foodie, eller? Ja, jeg elsker mat. Elsker mat. Bare mat eller godteri også? Jeg elsker godteri, men jeg elsker mat. Mer enn godteri. Akkurat nå elsker jeg alt som har det. Ja. Nå er ingen vits å spørre deg egentlig. Nei. Neida, men jeg tenker nok at det er fornuftig å være flink i off-season med for å spare seg litt for noen måneder med prep. Mm. Men sånn naturlig sett, før du begynte på preppen og når du var off-season og sånn, er du... Jag regner med att du är en sån du har matbox och du har liksom en plan du följer som cirka i vart fall, kanske inte sån slavisk så som du gör nu, men att du är rimligt strukturerad när det kommer till både mat och träning. Som normalt sett liksom. Ja, det har alltså sån spiser min egen mat och har med matbox och så. Det har på något sätt haft som en vana i flera år egentligen. Mm. Sedan före stilte i bikini för 3 år sedan. Ja. Så det er en ganske sånn vane i mitt liv og bare og hverdag å preppe maten sin og ha med seg maten sin og spise ordentlig mat og ikke trøkke i seg bare drit liksom. Ja. Så det føler jeg på en måte en sånn, det er en vane som gjør meg godt da. Ja. Jeg har det jo bedre når jeg et ordentlig mat kontra hvis jeg bare skal ete pizza og drit hele tiden. Ja. Så jeg gjør det jo for å på en måte, ja, prestere bedre på trening og resultat og fysikk og alt sånn. Men jeg gjør det mer for huet sin del, at jeg har det bedre i huet når jeg spiser ren mat. Ja, jeg skjønner akkurat hva du mener. Jeg skjønner akkurat. Har det vært...
Har det vært noen liksom overraskelser på preppen som du liksom aldri kunne forestille deg, liksom, bortsett fra hvor mye du faktisk har gått ned? Har det vært noe annet som liksom har vært en sånn wow-opplevelse eller aha-opplevelse? Det er vanskelig å svare på, egentlig. Jeg visste jo, eller jeg var jo på en måte forberedt på at jeg kom til å være, ha tunge dager og være sliten og ikke klare å trene så tungt. Men jeg tror nok det har vært en sånn aha-opplevelse, bare sånn de dagene som jeg bare vært helt energiløs og helt tom, så er det bare sånn, du kan på en måte forberede deg på at sånne dager vil komme, og så kommer de dagene, så er det bare sånn, shit, dette er en sånn nå dag. Nå er jeg sliten! Ja. Dette er sliten, liksom. Ja, og bare sånn, akseptere at treningen er, du må bare reise på trening og få kroppen i gang, og ikke ha høye forventninger til treningsøktene da, på slutten i hvert fall. Ja. Så det er vel kanskje det jeg har kjent litt på, at du føler veldig på kroppen da, at nå er du er på diet, du er mot slutten, nå er du sliten og nå er ting tøft. Og så prøver jeg, og det er Dag veldig flink til meg da, å prøve å på en måte embrace det i dagene med, bare sånn, Det er tøft å være på diet, og det er bite i det, kom deg gjennom det. Det er liksom typ det han sier, ikke sant? Og prøve å finne motivasjon i deg i dagene med, da. Så jeg føler nok at huet mitt har vært på en bra plass gjennom hele preppen, egentlig. Kontra sist, så jeg har på en måte hatt alle forutsetningene for at jeg skal komme meg gjennom denne preppen på best mulig måte, da. Ja. Med tanke på mindsetet mitt og folk rundt meg og det støtteapparatet jeg har rundt meg, da. Hvor mye sosialt overskudd har du om dagen? Nei, apropos Valdres, jeg har ikke vært hjemme på mange måneder. Så jeg har overskudd, altså jeg har ikke egentlig overskudd. Du har nok til deg selv og litt, kanskje litt til Dag, men, ja, men ikke noe mer enn det. Men utover det så er jeg ganske sånn, ikke så, nei, det sosiale livet mitt har vært ganske dødt i det siste. Det er liksom, det marer litt om telefonen ringer bare, for faen må jeg svare, liksom. Ja, for meg. Nei, så og dermed er jo en grunn for at jeg bare nå ser veldig frem til å bli ferdig. Bare sånn at nå føler jeg at jeg har så mye å gi tilbake til alle rundt meg, som jeg har bare ikke hatt overskudd eller kapasitet til å gi så mye av meg selv. Så nå skal jeg reise til Valdres neste uke da, så det blir koselig å få møtt familie og venner og bare I'm back. Er du i livet, liksom? Ja. Litt sånn. Ja, ja. Nei, så det blir bra. Jeg har mye å se frem til nå, egentlig. Ikke sant. Ja. Nerver innenfor i morgen, eller? Det begynte å komme rett før du kom inn, faktisk. Så begynte jeg å kjenne at nå begynner nervene å komme. Ellers har jeg vært ganske rolig. Men jeg begynte å kjenne litt på nerver i stad. Men jeg prøver så godt jeg kan å bare forholde meg rolig og bare liksom ta kontroll på det jeg kan kontrollere, og så må jeg bare kose meg og nyte denne dagen her med innrigg og spraytan og alt det der etterpå, og dagen i mørke. Jeg prøver å være flink til å være liksom til stede da, her og nå, og bare ta det litt innover med, og ikke bare tenke jeg skal bli ferdig. Nettopp faktisk få opplevd det som skjer, i stedet for å bare være en del av det, og alt bare går hus forbi, liksom. Så jeg prøver å være veldig sånn her og nå, ja, og nyte det, og liksom ikke gjøre meg selv bekymret og redd og nervøs mer enn jeg må, da. Fordi i det store og det hele så er jo dette bare en kjempe morsom opplevelse. Nettopp. Og akkurat det så tror jeg faktisk, eller har jeg inntrykket at mange på en måte glemmer det, just å nyte dette som du faktisk har jobbet
mange måneder for. Mm. Ikke sant? At man faktisk får med seg hele prosessen og faktisk nyter det og husker å faktisk ha det gøy. Mm. Ja, det tror jeg er veldig viktig. Det er det? Ja. Så nei, jeg ser frem til mørkodagen, og jeg skal bare gjøre det jeg kan, og så skal jeg være fornøyd med det. Og så går det som det går, liksom. Mm. Jeg gleder meg å se. Ja, det blir bra. Masse lykke til, Marit. Tusen takk skal du ha.